Dianne Hanisch, gratulerer så masse med kongensfortjenten av deg. Tusen takk. Du har i 23 år vært generalsekretær i Ridderen og ivaretatt Erling Stordals vyer og visjoner. Og det har du fortsatt med etter at du gikk som generalsekretær. Kan du fortelle litt om det? Ja, det riktig det. Da jeg gikk av som generalsekretær så hadde jeg masse energi og ja, tanker om Erling Stordals ideer og ønsker. Og da jeg jobbet sammen med han, så spurte han meg mange ganger, Dianne, kan ikke vi lage noe for ungdom og barn på Storedal? Erling, Ridderne stor nok for meg. Men da jeg sluttet, så hadde jeg da mulighet og tid til å engasjere meg på Storedal. Og nå vi i gang med det andre Ridderdagene på Storedal. Erlings drøm går i oppfyllelse. Hvor Storedal? Storedal i Skjeberg kommune, like utenfor Sarpsborg, en liten time fra Oslo. Hvem det som med på Hvem er det som er med på Ridderdagene? Ja, det familie med barn, ungdom, med og uten funksjonshemninger. Det alle, et samfunn med sitt mangfold, men hovedmålgruppen barn og ungdom med funksjonsnedsettelser. Når det på året? Det første helgen i september, 5. til 7. september i år. Hvordan har ditt livsverk som leder av eller generalsekretær i Ridderen påvirket den innsatsen du gjør i Storedal og Ridderdagene der? Ja, jeg kan kanskje si at det ble en glede av å få noe til for andre mennesker. Og så har jeg rundt meg en stab, en gruppe med frivillige som gir så mye energi. Det en opptur for oss alle å lage noe nytt i Erlings ånd. Jeg ønsker deg lykke til videre, Dianne. Tusen takk.